بسم الله الرحمن الرحیم Arabisk er ikke et vanskelig språk i det hele tatt. Hvis man lærer bare lite grann, så man slipper å lage store feil på koranlesing også. Kanskje dere har også hørt noen si Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadin eller Muhammadun. Så man tenker, hva er det? Er det Muhammadun eller Muhammadan eller Muhammadin? Den lyd som er på slutten av ordene på arabisk, disse heter status eller bøyningsformene som vi har jeg har snakket litt om, men kanskje dere har ikke vært med på. Så vi skal fortsette å snakke om disse flere ganger, fordi man må huske disse så godt som mulig. Hele språket er veldig avhengig av på disse bøyningsformene. Så hvis du ser på skjermen, så disse huruf heter huruf nasb. Nasb betyr at på sluttelyd av entalformene, så det blir fatha eller a-lyd. Så hvis du ser på den andre, den er anna. Så vi har ashadu anna. Så når man vet at ord som etterfolges anna, skal være nasab eller skal ha alid, så automatisk dere vet at det kan ikke være Muhammadun, og det kan ikke være Muhammadin. Det kan bare være Muhammadan. Så dere slipper å lage den stor feil. Dere slipper å si un eller in når dere vet at ashadu anna. Anna kommer alltid med a eller an-lid. Vi snakker mer om disse på neste video, fordi nå har vi bare snakket om entall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.